Nå er vi midt i gågata på Rørvik, under Rørvikdagene 2018. Rørvikdagene er vel blitt Ytternamdalens største musikkfestival. Det har vært over all forventning. I går var det 1500 inn, mener vi, og det er jo rekord på en torsdag. Bortsett fra når Roger var her, mener jeg. Så her er jeg veldig, veldig bra.